Likevel ble jeg stående og se meg om en stund, bare for å være sikker. Jeg så ingen, men en stemme i hodet mitt sa, «Kanskje noen gjemmer seg bak et tre, eller til salgsskiltet, eller i buskene?» En annen stemme sa, «Ta deg sammen, Steff. Kom deg hjem.» Jeg tenkte på den første jenta som var blitt bortført. Jeg lurte på hva som hadde skjedd. Hadde en bil kjørt opp på siden av henne? Hadde sjåføren kanskje spurt om veien, og så, da hun kom nær nok, kastet seg over henne og dratt henne inn? Hadde hun vært dum nok til å haike og satt seg inn i bilen til en mann eller kanskje flere menn? Eller var hun blitt overfalt? Hadde hun vært på vei hjem sånn som jeg var nå, gått og tenkt på skolen eller venner eller hva hun skulle gjøre i helgen, og så hadde noen plutselig kastet seg over henne og slått henne bevisstløs? Jeg sa til meg selv at jeg oppførte meg tåpelig. Bare fordi moren min trodde at det lusket en kidnapper omkring, betydde ikke det at det var sant. Jeg mener, hvor stor er sjansen? Jeg tok fatt på veien over jordet. Jeg må innrømme at jeg gikk fortere enn vanlig. Jeg innrømmer også at jeg ikke klarte å la være å se meg over skulderen, noe jeg vanligvis ikke gjør. Mens jeg gikk, kjente jeg det prikke i nakken, som om noen holdt øye med meg. Men da jeg snudde meg, var det ingen å se. Mamma overreagerer helt klart, tenkte jeg. Det som var verre, var at overreaksjonen var smittende. Jeg var kommet halvveis over jordet, da noen grep tak i meg bakfra. Instinktivt forsøkte jeg å vri meg rundt for å se hvem det var, men en jernlignende arm la seg rundt strupen min, og en stålklo lukket seg over munnen og nese. Jeg ble kald i hele kroppen, som om temperaturen rundt meg hadde sunket dramatisk. Jeg tenkte, dette kan ikke være sant. Jeg kjempet imot, jeg sparket. Jeg fikk ikke puste. Hånden over munnen og nesen min hindret meg å få luft, og det begynte å svimle for meg. Jeg måtte komme meg løs før jeg besvimte.